Varsågod. Har du tagit ut kroppen under ögonen? Vi vill önska välkommen till tjejers lillepefest på vår nya platta vår. Vi har release party på den nya platta vår. På Parksalongen. I Sankthanshaugen. På Sankthanshaugen. På 45 fylke. Hvor? Parksalongen. Når? I Sankthanshaugen. Oi! Og vi repeterer. Sankthanshaugen. Når? 7. eller 10. Nei, det skulle jeg si. Vær ferdig. Ja. Vi vil ønske velkommen til slippefest på den nye platta vår. Den heter 45 fylke. Jeg hørte ikke. 45 fylke. En gang til. 45 fylke. Hvor? Parksalongen. Sankthanshaugen. Oslo. Yeah!